Hva er det som gjør oss til lykkelige mennesker? Hva er det som gjør oss til ulykkelige mennesker? Hvor lang tid tar det for mennesker som ligger i et stygt rom med neonlys i taket og utrivelig utsikt og tilfriskende? Og hvor lang tid tar det hvis du er inne i et nyklassisistisk rom med et vakkert vindu med et tre utenfor og tilfriskende? Jo, vi tilfrisker dobbelt så fort i et vakkert rom med et tre utsikt mot et tre. Ja, men er det løsningen da, altså å hente inn sosialpsykologer? Ja, men nå kan ikke betales av utbyggerne og arkitektene. De må være fristående og autonome, for ellers så vil de si det som bekrefter den rådende ideologien. Velkommen til Tøyes time. Og i dag har jeg med meg Kristoffer Rodden, som er maler og norsk figurativ kunstner. Og i dag skal vi snakke om arkitektur, og kanskje mer spesifikt, opprøret mot modernistisk arkitektur. Men før vi starter med det, Kristoffer, du kaller deg for en norsk kunstner, men jeg hører at du kommer ikke fra Norge. Nei, jeg kommer fra Göteborg, arbeiderstadsdelen Haga, som var trebydel midt i Göteborg. Og så, av forskjellige årsaker, så ville jeg da flytte til et land der jeg kunne lære meg å male. Og det mest nærliggende var Oslo. Så når jeg flyttet hit, når jeg var 21, så var jeg flyttet hjem. Samme humor, samme folk. Og så kom jo mors slekt fra Bohuslän også, så det er jo gammel norsk prest og adelsslekt faktisk, langt tilbake. Så du har kommet heim ins Reich? Jeg spøker. Ja, det var koselig å komme til et land med skikkelig bunadskultur. Ja, ja, men, og gode figurative malere. Det har vi mange av, men sånn som du har jo integrert deg så godt i Norge at du ble vårt lands første krigskunstner. Forsvaret sendte Kristoffer Rådlund til Afghanistan for å male krigen. Fortell oss litt om det. Det var spennende. Det er en veldig alvorlig oppgave, som jo krever sin håndverker. Hvorfor ville Forsvaret ha malerier fra Afghanistan? Nei, det finnes jo fotoapparater. Ja, men det er lang tradisjon. Det er forskjell på maleri og foto. Ja, altså, det er jo et annet øye som ser, det er ikke en maskine som ser. Så jeg malte alt på plass og fikk lage to malerier om dagen. Fra klokken 6 på morgenen til klokken 6 på kvelden. I 45 grader i skyggen. Gud bedre. Og mange hyggelige folk, gode møter. Ja, nei, for det er jo en av de tingene som fascinerer meg med krigskunstnerne, er jo det at hvis man lager noen ting, et bilde som er ment for å bli sett på om 100 år, så fungerer ofte malerier bedre enn fotografier. Ting som er for substansielle og overveldende for det skrevne ord, og som lett kan banaliseres av fotografier. Vi kunne gjennomføre med poesi. Ja. Det finnes jo, det fanns jo poeter under første og andre verdenskrig som skrev om krig. Ja. Og det blir jo noe helt annet enn å bare skrive journalistisk om en krigssituasjon. Og efter jeg kom hjem fra Afghanistan så laget jeg noen større verker, som jo fungerer som et monument, fast todimensional kunst da. Ja, for det mest berømte av disse maleriene heter «Vandrer over et hav av støv». Det er jo en parafrase etter Caspar Friedrich. «Vandrer over et hav, et skyhav». Eller «tåkehav», som det heter ibland. Så jeg har jo bytt ut av skyhavet, som vandreren står framfor, med Afghanistans fjellåser, som er veldig støvete. Men, og har en viss koloritt, som er veldig dempet grå, hvit, kaki, kan man ju säga. Och vandraren är då utbytt med en norsk soldat, det är faktiskt en bergenser som var där primärt för att tjäna pengar och ta lite med ro. Mm. En väldigt god man. Ja, höj, han tog på sig fullt utstyr och poserte inne i lägren av Maimane. Så jag fick gjort några grundiga studier av hans skickelse. Och sen så var det ju då också spörsmål under utställningen på Försvarsmuseet. Så såg jag överhört jag en samtal framför detta maleriet av tre soldater. Och så var det två som sa, men det här är ju mot reglementet. Man får inte stå så utsatt upp på en höjde. Så sa han som hade varit av Afghanistan att jo, men det är klart vi stod där och glodde utöver. Dessa afghanerna hade ju bara mausgevär, så vi var helt trygga.
ska man inte le om, men då fick jag ju bekräftat att akkurat den situationen är helt korrekt. För det bildet har på många måter blivit stående som en parafras över ett bilde av Caspar David Friedrich, men också en parafras över det norska uppdraget i Afghanistan, för där står en norsk soldat med ryggen mot maleren och ser ut över ett ändelöst gråbrunt landskap och utsynelatande konfronterat med en överväldigande uppgave och det är väl kanske sån vi minns ett uppdrag en labyrint en labyrint där ja. Så du kan ju ha hur många satelliter som helst hur många helikoptrar och Herculesfly alltså det är en gigantisk uppgave. Men sen är det ju också en parafras efter Theodor Kittelsens Soria Moria, gutten som står och ser upp mot slottet. På lyset så vill jag tänka att det är enten i grålysningen eller akkurat vid solnedgång. Man ser ju inte då mot Frångesäter en restaurang, eller hur? Nej, det finns inte vid horisonten. Där finns det en enda större uppgave och det är Hindukush. Nettopp, och detta är inte ett äventyr, detta är verklighet. Jag så ett koppertrick som du lagde. Du har alltid varit ambitiös som konstnär. Som ung man så lager du ett stort koppertrick av din hemby Göteborg. Och på detta koppertrick så ser Göteborg ut som en svärt vacker by, en by med allt vad en europeisk storby ska ha. Men Göteborg är inte en vacker by, är den? Ja, centrum är ju gott värnat, men nu så sticker det upp höghus, kasser som glor ner på byn, så kallad parasitisk arkitektur. Och det hade jag inte förväntat mig när jag var 24 år. Detta kartet var ju slags avsked till min hemby för att flytta till Norge för alltid. Men det var ett halvt års arbete, det var väldigt mycket research, som det heter på god norsk. Jag fick god hjälp av min far. För att få tag på alla dessa byggen som har försvunnit i rivningshysterin på 50-60-70 åren. Ja, för Sverige och som har ju fortsatt i viss grad. För Sverige är ju ett paradoxalt land på grund av att landet blev ju inte raserat av andra världskrig. För i många land så var ju drivaren för att bygga köpecenterarkitektur i byarna var ju nettopp på grund av att byarna var flatbombade, men i Sverige så gjorde de det själv utan krig så klarte de att rasera byarna sina. Nej, men det har ju Norge också gjort. Nettopp. Ja, så det att förklara för tyskare på 60 tillresande tyskare i 60-70 åren att det inte hade varit så mycket bombet förutom i Nordnorge. Det trodde de säkert tyskarna på. Jag får läsa ett citat som från inledningen av en bok. En vedvarende katastrofe kallar Jan Olav Jensen, arkitekt i Jensen och Skodvin, arkitekturkontor och professor vid arkitektur- och designhögskolan i Oslo, köpecenterutvecklingen som nu går för sig i Norge. Vill du vara enig i en så stark karakteristik som det arkitekturprofessorn kommer med? Naturligtvis. Ja, alltså, jag vill säga att befolkningen följer starkt för att de tränger dessa köpcentren för det är ju komfortabelt. Men hvis du spör befolkningen alltså vad i byen stedet där de lever vad det är stolt över så är det ju ofta det traditionella bycentret också på tätstäder. Och så att där är ju en konflikt kan man ju säga intressekonflikt. Så bästa lösningen vill ju alltid vara att man bygger en basar. Traditionell basar tätt till bycentret så att man behåller näringsliv, familjer, klockverkstad, tygbutik, närlivs så att det finns kvar i centrum så att det får leva. Men det skedde ju också i Oslo. Det som skedde i Oslo var det att och nu måste du säga ifrån om du är oenig, men det verkar för mig som att Norge var ett land som kom till pengar från 1980-talet. Och resultatet är att väldigt mycket av Oslo byggs nettopp på 1780-talet och fram till idag så byggs väldigt många byggningar i denna byn. Och man kan vanskligt föreställa sig ett mer uheldigt tidspunkt att bygga en by på än det vi än akkurat då vi blev rike. På grund av att allt samman är fyrkantigt, allt samman är enorma mängder med glas och betong och stål och denna arkitekturen hävdar ju många att är mänsklig fientlig. Vill du vara enig i det? Den är alienerande.
Och det var ju en stor alienating. Alienating. Ja. Det är en vidsträckt reaktion på 50, 60, 70 årens arkitektur. Som ju började alldeles i 70 åren så fick man några nya idealer. Mm. Och i begynnelsen av 90 åren så var det faktiskt många som trodde att nå är vi på ett bättre spår. Mm. Som för exempel rehabiliteringen av Grynelöka. Men sen så var det som att modernismen kom tillbaka till oss. Så i löpet av alltså runt år 2000 så hade nymodernismen segrat över hela fjöla. Och idag så har vi så att säga nästan inget alternativ förutom denna folkebevegelsen arkitekturupproret. Ja, vad i Norge? Vad är egentligen arkitekturupproret? Det är en sund demokratisk folklig reaktion på en arkitektur som har fjärnat sig från helt grundläggande mänskliga idealer. Vad är det värsta i Oslo som och premisser? Ja, naturligtvis, men vad vill du säga si, är det hvis man ska se i Oslo vad du sikter till som omänsklig främmedgörande arkitektur? Mm. Vilken bydel ska man dra till? Jag tror Søringa är det absolut allra värsta. Søringa vid Operan. Ja. Alltså nästan alla människor jag snackar med är positiva till att det ligger hus vid fjorden. Mm. Där kan man bada och där finns det restauranger. Mm. Och eller så rister folk på huvudet. De känner inte vad det är arkitekterna och byplanläggarna har tänkt på. Ja, för att du och jag har haft vänner som har bott där och de orkar ju inte bo kvar. Varför inte? Nej, det är förskälla ting. Det är alltså bading och det att ha en badplats och det att bo. Mm. Det låter ju väldigt vackert. Ja. Jag mötte till och med en av byplanläggarna bak detta projektet som tyckte det var fantastiskt att man kunde ta kajak till och från jobb. Ursäkta. Och jag spukar. Men ja, har du gått på arkitekthögskola? Nej. Men hade ingen faglig bakgrund? Nej. Nej, jag hoppas ni kan höra detta programmet. Du har tagit med några bilder av olika former för arkitektur. Och, och det första bilden vi ska se på det är Deichmanske i Björvika. Vad är det som är problemet med det? I fantasyvärlden. Mm. Som motsvarar arketyper och instinktiva. Där kommer våra instinkter fram i underhållningsbranschen. Där kan vi säga att i Star Wars så brukar det onde det vi instinktivt uppfattar som ubehaglig, fientlig. Och då har vi några stiliga exempel som Imperial Star Destroyer. Ja, nettopp. Ja, det är ju... som är en väldigt modernistisk design. Ja, precis. Och det minner ju då om modernistisk parlamentsbygg eller bibliotek. Arkitektur som kommer från som inte tillhör demokratierna för när vi ser på hurdan de snille i Star Wars för att beväga oss i fantasy. Hurdan lever de? Ja, de lever utelukkande. Mm. Visst de inte har blivit så halvkorrumperade. Alltså du lever en slags balans i världen. Mm. Eller där det både gott och ont. Men de som framhåller liksom de goda idealen och de mellanmänskliga grundprinciperna, de lever ju enten då i nyklassicismen, palladiska villor, söjlekomplexer. Nyklassicismen, när är det denna? Kupolbyer. Ja. Ja, och sen så har du liksom det verkligt gode. De bor i bungalows uppe i träna. Som hippies eller hobbiter. Ja. Och men alltså det motsvarande finns ju i den verkliga världen. Vi har norske byer som Lom. Vi har svenska byer som ja, skulle vara Vimmerby, alltså längre. Det är alla längter eller hur? Vi har de engelska landsbyarna, de franska landsbyarna, de tyska landsbyarna. Det drar vi frivilligt med glädje, fotograferar. Slik kan vi bygga hvis vi vill. Vi lever i en demokrati. Är vi humanister eller är vi antihumanister? Mhm. Ja, och så har vi ju denna värdige symboliska arkitekturen som är väldigt lämplig för parlamenter, bibliotek. Tänk på det vackra Deichmanske i Oslo. Det är ett bibliotek. Ja. Mens det biblioteket vi har fått ned i Björvika i Star Wars verkligheten så hade det varit den vonde kejsarens höjborg. Ja, och Munch-museet, jag föreställer mig att hvis man hade presenterat Darth Vader med olika designskisser för Munch-museet så ville han valt det vi fick. Absolut.
Hvordan kunne dette skje? Det hadde vært et treningssenter for stormtroopers. Ja, eller en hårdbunker, sånn som den eneste arkitektoniske som jeg kan se som en parallell som, de, som dette bygget kan hente til inspirasjon fra, jo nazistenes høybunkere. De bygde flakktårn rundt omkring i Tyskland under 2. verdenskrig. Høye betongmonstrositeter med skytestillinger på toppen. Mens vi har fått et eller annet som... Det er ingenting å like ved dette. Jeg synes det var så morsomt at i debatten i Norge så var det sånn Liberi Bemoen forsøkte å påpeke at det var stygt. Oi, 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 som hun fikk kjeft fra arkitektene. De arkitektene var jo støtt over at noen kunne bruke slike arkaiske uttrykk som pent og stygt. Det var jo ikke før The Guardian kommer på besøk for å bivåne det nye Munch-museet og sier at dette her ser jo ut som en flyplass på innsida og var heselig på utsiden. Og da plutselig viste det seg at smaksdommerne var jo helt enige. De måtte liksom legitimeres av The Guardian. Ja. Ja, men det er sånn man står framfor det nye nasjonalmuseet. Hvis man ser mye på dokumentarfilmer, som du og jeg gjør. Ja, så hvis du da konsentrerer det der, og så plutselig så føler du liksom at det kommer en landstigning, med alliertes landstigning. Så det er jo den bunkerseffekten du har, assosiasjoner. Men så, du har jo vært engasjert i dette i lang tid. Blant annet så har du skrevet en bok som jeg vil hevde at kom forut for sin tid. Den heter En sort bok om arkitektur. Kom ut på Dreier, var det i 2011? Men jeg vil si at lignende bøker kom jo på 70-, 80-, 90-tallet. Ja. Så vi, altså, tiden har egentlig gått ut for et paradigmeskifte. Jo, men det er jo gledelig da at den boken muligens har inspirert arkitekturopprøret i Sverige og Norge. Ja, for i boken så stiller du og Alexander Ibsen, som du var din medforfatter, stiller et spørsmål. Hvorfor er moderne arkitektur så upopulær? Og hvorfor klamrer fagfolk seg til denne formen for arkitektur når det finnes bedre og vakre måter å bygge på? Hva slags svar kommer dere frem til i boka? Nei, men det er jo en historieoppfatning. Det er jo modernismens egen historieskrivning. På mange måter har de kuppet historien. Det er også gjennom billedkunst, som vi kommer inn på straks. Men der har du, for eksempel man skal forsvare de naturlige reaksjonene på for eksempel Munch-museet. Det er da at det er konfrontativt, at det er en vekkelse, og at vi kommer å vende oss etter hvert. Akkurat som de avantgardistiske kunstnerne rundt forrige sekelskift. Men det er jo to helt forskjellige gyldighetsfelter, eller hur? Det ene er jo at vi befrider oss fra akademismen og begynner å se muligheter i noe mer lekfullt, for eksempel, på den tiden. Munch, Van Gogh, Gauguin. Det var kanskje nødvendig, og vi nyter av de mulighetene som det har gitt oss. Men sen når det skal oversettes til arkitektur, det er da vi får arkitektur da, som gjør at vi blir syke, for eksempel. Det er jo mange... Det er mange miljøpsykologiske undersøkninger på det, ikke minst en psykvård, som jo bekrefter at vi mår bra av å se grønne trær og klassisk arkitektur. I Frankrike har det et begrepp som kalles kriminell arkitektur, altså at modernistisk arkitektur tiltrekker seg kriminalitet som fluer til dritt, for å si det på godt norsk. Og det er jo også noen ting som er bundet opp i at disse høye glassbyggene skaper isolerte rom mellom seg, og når du ser på arkitekttegningen så er det fullt av glade barn og løpende med ballonger og trær og sånne ting. Det er ikke der i det hele tatt. Nei, men det er en fantasi. Det blir ingen ballongfester. Det blir ingen ballongfester, og dette rommet overtas av sosiale elementer. Absolutt. Millionprogrammet er arkitektur i Sverige og motsvarende i Norge. Millionprogrammet, kan du forklare? Det var jo en stor sosial reform. Da hadde jo sosialdemokraterne, men også de borgerlige partiene, de hadde kjøpt hele den her fremskrittsoptimistiske planen som Le Corbusier og Rittfeldt og Bauhaus-gjenget. Ja. De identifierade disse reformene som var nødvendige for samfunnet, vil jeg si, som vi er glade for i dag. Når det handler om det rent funksjonelle, som badrum og kjøkken og så, ja. Med et visst estetisk uttrykk. Men det rare er jo da at du hadde jo veldig praktiske kjøkken og baderum også allerede, i hvert fall hadde borgerskapet til, på 20-tallet. Yeah. Ja, og disse husene står jo fortsatt og er elsket. Men byggene fra 60-tallet er jo i stort sett forhatt. Og det er mange mennesker, også de unge i dag, som sørger av hva som har skjedd når de ser fotografier fra hvordan det så ut før rivningshysterien.
Og mange mennesker i dag, så du kan jo snakke med en ung studinne som jobber som servitrise på en kafé. Og hvis du nevner det, begynner å snakke om arkitektur, så er jo i stort sett alle enige med deg og meg. Og Leon Krier, prins Charles. Prins Charles må vi snakke litt mer om. Det som slår meg, og det er ikke det at jeg er liksom det mest bevandrede og våkne menneske når det gjelder arkitektur, men jeg registrerer jo at Bjørvika er jo bygget opp i Dubai-arkitektur, altså raskt banket opp høye hus så mye glass som overhovedet mulig. Etter klokka 7 så er det ikke en kjeft der, for det er ingen som ønsker å være i nærheten av det på fritiden. Det første bildet som jeg kjøpte av deg het Bjørvika, husker du det? Ja. Nå er vi tilbake før noe av dette ble bygget, så malte du et maleri av hvordan Bjørvika kom til å se ut. Mørkt, mange firkantede bokser, litt sånn typisk rådlundsk, det beveger seg i gråtonene. Mm. Kona nektet jo å ha det på veggen. Ja. Men hun har blitt veldig glad i det nå. Hun har min fulle sympati. På forsiden av en sort bok av arkitektur, så er det jo et enda drøyere poeng. Et poeng som du gjorde for meg. Jeg var på en boklansering, og du snakket om dette, og det slo meg som så utrolig konservativt og så utrolig sant, for det du sier er det samme som jeg stjålet poeng, og det er det mest kontroversielle utsagnet jeg noen gang har hatt. Jeg har sagt om tatueringer. Jeg sier at det er mange tatueringer som ser helt greit ut når de er ferske, men det er også en universell sannhet at gamle tatueringer er stygge tatueringer. Og det var det poenget du gjorde med modernistisk arkitektur, er at så lenge vi er rike og velholdende, og vi kan bytte ut og rehabilitere disse byggene, for det krever veldig mye vedlikehold, så er det sikkert greit nok innenfor sine rammer, men så kommer det en tid når vi ikke har tid, eller har råd til å vedlikeholde det, og det er knapt noen ting som er så ille å ses på som modernistisk arkitektur. Og du lagde et trykk av operan som ruin. Fortell litt om det. Ja, jeg fikk et oppdrag. Jeg skulle teste en ny teknikk inom grafikk. Ja. Ja, og sen så testet jeg litt, og så hadde jeg denne ideen da. De hadde begynt å bygge operan akkurat da. Og under den prosessen så det ut som en ruin. Ja. Og det var ganske ruiner, det var fascinerende. Ja, jeg elsker ruiner. Så tenkte jeg, men ok, denne teknikken passer jo veldig bra til disse formene, disse skjeve geometriske formene. Og så kunde jeg holde på der og klusse litt. Det er veldig tilfredsstillende. Og så var jeg ferdig med trykket, og så ble liksom alle i verkstedet som hadde hjulpet til å trykke dette, så ble så veldig glade, og vi begynte å snakke om det her kan man gjøre t-shirt av, og kunne selge det i butikken i opera når det er ferdig og så. Ja. Og sen så viser det seg at det var enorm respons på det her, ja, fra folk som elsker opera. För det är ju ganska pent bygg, om man ser, på sin måte. Och folk som misslyckar operan. Så plötsligt var alla eniga om att det här var morsomt. Ja, och då blev det ju, kom ju idén om att fortsätta på detta. Inspirerat av en svensk-norsk dansk kunstnär som heter Roy Friberg. Mm, Roy Friberg. Som är uppvuxen. Han jobbar som min pappa på under 60-åren och var anarkister. Så han var illustrerade den tidskriften som jag tror det finns i biblioteket här som heter Brand. Mm. Min far var redaktör där. Ja. Så det var liksom en familjetillknytning. Men Roy Friberg är också en av de viktigaste konstnärerna vi har i Norden efter andra världskriget, vill jag säga. Ja, det är för de som inte har checkat ut Roy Friberg, det må dere gjøre. Mm. Men så som du tog det vidare. Nej, men jag ville plucka några av hans mareritvärden. Mm. Det kommer från Kafka och Piranesi och liksom dessa marerittkonstnärerna in i vår verklighet. Så att vi får en sån tänk på döden upplevelse. Mm. Därför att hvis vi inte tänker på framtiden, att vi inte tänker att allt vi har runt oss kommer att bli söppel och bli ruiner, så klarar vi inte att ta ansvar för den världen vi lever i. Det är en väldigt klok ting att si egentligen, för alla bygg som någonsin har varit byggd av ett människa har blitt til ruiner. Du stoppet ikke ved det trykket med operan som ruin. Du malte jo også et stort maleri av operan med en forlist oljetanker. Da jeg jobbet videre med dette prosjektet og lagde en utstilling, også knyttet til boklanseringen av en sort bok om arkitektur, ja, som ble stilt ut her nede på Blomqvist, så tenkte jeg at det kunne komme med en kommentar også til hva rikdommen kommer fra. Mm.
Så da var det jo naturlig da å få en oljetanke inn hos Oslofjorden, og de hadde vel problemer med bremsesystemet, så da så ble det en litt sånn trivelig kollisjon, men det er også en parafrase for at for Eismer av Caspar Friedrich, for hvis man ser nøyere efter, så ser du at det er et skip, sannsynligvis fra svenske eller dansk-norske flåten på den tiden, som holder på å bli knust av disse ismassene. Et sted i Østersjøen. Ja, Eismer av Caspar David Friedrich. Jeg må nesten få spørre deg, fordi jeg tror enkelte vil synes at det er underlig at en kunstner sitter og er helt åpen om at mitt arbeid er en parafrase på en annen kunstners arbeid, mens du har aldri lagt veldig stor vekt på å være original. Hva er ditt syn på kunst? Nei, men jeg syntes det var et utrolig mas om at man skulle være så originell, og at man skulle være nyskapende når, ja, fra jeg var 10-åring egentlig. Og så tenkte jeg, men det som jeg, mine blikker graviterer mot, er jo Roy Friberg, Hammershøi, Andrew Wyatt, Caspar David Friedrich, landskapsmalene på 1600-tallet. Hvordan kan jeg revitalisere det her? Og der kom jo Nerdrum og de norske figurative malene inn. Og mange andre rundt om i verden. Som viser at ingen problem med å være klassisk figurativ, eller naturalistisk, eller marerittvisionær i vår tid. Vi trenger det. Men det er ikke en uoriginal øvelse. Det er en repetitiv. Man repeterer ting, klisjeer, og revitaliserer dem. Og det er noe helt annet enn avantgardisme. Ja, og det er jo en av de tingene som virkelig fascinerer meg med din kunst. Jeg holder deg for å være den fremste malerkunstneren i Norge i dag, og en av de tingene som fascinerer meg er hvor intensivt du arbeider med motiver, altså at du maler ikke et motiv en gang. Du jobber med det, og jobber med det, og jobber med det gang på gang, og lager ulike versjoner for å mestre teknikken til det blir akkurat sånn som du vil ha det, som jo er helt på siden av hvordan de fleste kunstnere, har jeg inntrykk av, i hvert fall modernistiske kunstnere, de skal alltid jakte på noen ting som skal være nytt, samtidig som at det er åpenbart en mislykket tanke på grunn av at ingenting er nytt under solen. Det er ingenting som er nytt i denne verden, så det å være original vil jo uansett så vil du være original på samme måte som noen andre har vært original før deg. Nei, men det er jo godt at vi har original kunst også. Vi trenger både og. Det har vi alltid gjort. Det er tidløst. Men den originale kunstneren kan jo ikke arbeide på bekostning av noe som er mer dvelende, kontemplativt, som viser det samme om og om igjen, fast i variasjoner. Det er som du går og lytter til Requiem av Brahms mange ganger i løpet av et liv, hvis du er fascinert av det, eller går på en jazzkonsert. Elsker Requiem av Brahms. Ja, eller går på en rockekonsert. Og så får du bekreftet det samme, de store, noe som sitter dypt i deg, og sier det, men hver gang er det noe nytt. Og det er som skyene på himmelen. Arvo Pärt spurte meg en gang når jeg møtte den estiske kompositøren Arvo Pärt. Ja, komponisten, ja. Yes. Christopher, why do you paint clouds? Så sa jeg jo da, oversett norsk kan det være, at ja, når jeg gikk på kunstakademiet fikk jeg høre at det å male skyer var uoriginalt og ville være en mislykket kunstnerkarriere. Men hvordan kan jeg noensinne trøttne på å male skyer? De er alltid de samme, og de er alltid nye. Du er jo en kunstner som virkelig henger i de tusen hjem. Jeg skal ikke tyte om hvilke samlinger som du har kjøpt deg inn, men man kan se bildene dine på Stortinget, man kan se de henger på NRK, i de store selskapene, så du er en kunstner som har solgt mange bilder. Og de fleste av disse bildene er jo klassiske. Og det er det noen ting som du fikk, da du kommer som ung mann for å studere maling ved Kunstakademiet i Oslo, var det slik du ble tatt imot, at ja, vi skal både ha modernisme, men vi skal også ha det mer bestandige, varige, figurative. Var det en åpenhet for dette i Norge da? Det var ingen særlig åpenhet for det på noen kunstakademi i Norden ved den tidpunkten. Litt mer i Oslo kanskje enn i Stockholm, faktisk. Men jeg fikk jo stadig høre at det ikke ville være noen vellykket karriere som kunstner, at det ville være uinteressant og banalt. Det var det jeg fikk høre. Men reaksjonene kom jo ganske raskt at det ikke var det.
Det, vi trenger vinduer mot en annen verden. Men mine store forbilder jo kunstnere som Tarkovsky, Ingmar Bergman, Rainer-Maria Rilke, Arvo Pärt som jag nämnde, Roy Friberg. Så att så det är ju ett stort allvar i den uppgaven. Jag sitter inte och maler vilken sundhetsutflykt och maler kyer. Det är en sakral uppgave. Och det hänger ju ett maleri av mig i Svenska kyrkan i ett rum där som är präget av stort allvar. Så det är inte något man ska le av. Fast jag kan le av mig sällan för det kan vara lite komiskt. Jag vill gärna läsa ett citat från ett intervju från 1990 av den kunstnären som kanske mer än någon är associerad i Norge med figurativ kunst i opposition till modernistisk kunst. Och det är då självklart Odd Nerdrum som i sina egna ord säger, och detta är i 1990. En gång på 70-talet blev jag bett om att hålla föredrag om mina hållningar, varefter modernisterna skulle opponera. Jag hade förberett mig grundigt till att försvara det jag trodde på. Men ser du, de behövde inte att si något klokt. De var helt oförberedda. De behövde slett inte att försvara sina synspunkter, för de satt ju alla på makten. De satt så som en bara och lo. Jag glömmer det aldrig. Var det slik stämningen var att de bara att modernisten bara satt och flirta av det som ville måla på gamla måten, alltså ting ja. Som var igenkännliga? Ja, men det, jag tror det var nog värre i 70-åren, 60-70-åren än i 90-åren, för då hade ju ändå postmodernismen kommit, den här reaktionen inom bildkunst, litteratur, lyrik. Mm. Någon begynte att skriva i bunden form igen. Mm. Som ju var vanskligt för någon modernister att acceptera och inom arkitektur. Och nu är ju dessa tillbaka igen på banan. Men du måste förklara mig varför har det tagit så lång tid i arkitekturen? För mig så är detta en debatt som allerede burde ha vært konkludert for lenge siden. Til og med i Storbritannia så har jo Sir Roger Scruton, store konservative filosofen, ledet jo et utvalg for hvordan man kunne bygge vakrere i Storbritannia igjen. Hvorfor har arkitektene et sånt kveletak på utformingen av bygninger i Norge? Hvor lenge skal det fortsette at alt vi bygger ender opp med å se ut som CC Vest? Nei, det vil fortsette hvis vi får en folkerevolusjon. Og det er det vi har. Och detta är ju en apolitisk bevegelse. Det är ja, men det är också vi må ju också genuppdaga vår civilisation för detta alltså vi har byggt klassisk i 6000 år minst. Detta med glaskassen med flatetak är ju en väldigt väldigt kort historia, väldigt extremt tendensiöst för ett större historiskt perspektiv. Och argumentationen för det är kommer från kapitalismen, mm-hmm. alltså förbrukssamfund. Så vi igenkänner det i vardagen. Och det kommer från socialismen och bygga det ideella utopiska samfundet. Och, men oavsett om du är socialdemokrat eller om du är socialkonservativ eller liberal må du känna att dina barn icke förtjänar att gå i en barnhage som ser ut som ett kärnkraftverk. Det må vi vara färdiga med. Vi ska umgås som civiliserade människor och vi förtjänar en civiliserad och miljöpsykologiskt tillpassad arkitektur. För att vända tillbaka till metaforen från Star Wars. Säger arkitekturen någonting som är sant? Är det egentligen vi som är imperiet? Får vi den arkitekturen vi förtjänar på sätt och vis? Är det de vi har blivit? Nej, men George Lucas. Är vi inte stand till att värdesätta skönhet längre? Men George Lucas och Tolkien, som är goda konstnärer. Mm. Alltså, jag tänker på deras succé. Det har en respons i oss. Mm. Det är det. Ville Tolkien han var ju en stor konstnär också inom helt andra fält, men alltså men dessa krafterna bor i oss, men vad är det vi hämtar fram? Därför är miljöpsykologi vill vara ett så gott redskap för oss att se alltså objektivt för att se vetenskapligt för att se vad är det som gör oss till lyckliga människor? Vad är det som gör oss till olyckliga människor? Hur lång tid tar det för människor som ligger i ett styckt rum med neonljus i taket? Och en utrivlig utsikt och tillfriskna. Och hur lång tid tar det? Visst, du är in i ett nyklassicistiskt rum med ett vackert vindu med ett trä utanför och tillfriskna. Jo, vi tillfriskna dubbelt så fort i ett vackert rum med ett trä. Utsikt mot ett trä.
Ja, men det løsningen da, altså å hente inn sosialpsykologer i, til å komplementere de arkitektfaglige komiteene? Ja, men de kan ikke betales av utbyggende og arkitektene. De må være fristående. Autonome, for ellers så vil de si det som bekrefter den rådende ideologien. Vi tilbake i London, året noe sånn som 2003. Mm. Og en svensk venn av meg, som kunstner innenfor arkitektur, i debatt med en sveitser. Svensken har tegnet et rom som rundt, og veldig opptatt av liksom, å skape et hyggelig, koselig sted for en familie å bo. Sveitseren blir rasende. Jeg har aldri sett noen bli så rasende. Han fagarkitekt. Og han reiser seg opp rød i ansiktet og brøler, men forstår du ikke? Firkanter skaper mer rom å bo på. Altså da, at det er jo økonomisk langt klokere å bygge firkanter. Du får flere anvendelige kvadratmeter enn hvis du bygger i noen annen form. Da mister du jo masse. Han ble personlig støtt. Og så sier jeg, ja, men min kjære venn, i Schweiz så antar jeg at du bor i et sånt tårn i Basel eller noe sånt. Nei da, han bodde i en klassisk Bauhof, han bodde i et gigantisk sveitserhus i den tradisjonelle sveitiske, og så sier jeg, men ser du ikke problemet? Det gjorde han ikke. Nei. Altså det at han ikke ville bo i den arkitekturen han selv tegnet. Nei, men begge har jo rett. Altså, det er vel ingen som mener at alle hus og alle rum skal være runde, men av og til så trenger vi et rundt rum. Et halvt som Stortinget, et auditorium, så, og kupolbygninger. Det er viktig for oss. Akustisk kan det være veldig gunstig. Requiem har nevnt. Men av rent tekniske årsaker og av tradisjon, tømmer, veldig lurt. Ja. Ja, trærne vokser ikke sånn. Nei. De vokser ikke krumt, eller hur? Nej, det är vanskelig å lage rundeformer, ja, med tømmer, men... Men hvis du lager et rundt rom inni et kvadratstrøm, så får du praktiske garderober i annen. Hvordan har det vært med figurativ kunst i Norge? For jeg tror at du har et litt interessant perspektiv for det, fordi hvis man bare da utdanner modernister, og man ikke har noen figurativ linje ved kunsthøyskolen, så må det da være sånn at vi ikke får gode figurative kunstnere i Norge? Nei, men nå sitter modernisterne og de figurative i samme båt. Mm. Vi gode kolleger, og alle enige, ikke bare kunstnerne. Hvorfor lærer man seg ikke å tegne efter naturen? Hvorfor lærer man seg ikke material til rent grunnleggende håndverket? På KIO. Alle enige. Det eneste som ikke skjønner hvorfor dette skulle være nødvendig, det er jo de som arbeider på KIO. Mm. Men jeg må jo legge til at det er fine folk. Det er glade ungdommer som drømmer å lære seg å tegne og male. Og det er professorer som gjør så godt de kan innen konseptualismens område. Så jeg vil ikke henge ut noen. Ja, men det bør du jo gjøre. Se på høstutstillingen. Men situasjonen er jo outholdelig. Når 5 elever protesterer mot at de må dra på politiske seminarier og ikke får undervisning, helt grunnleggende materialtekniske... altså de har ikke kurs i material og teknikk og håndverk. Og så blir det debatten politisert umiddelbart. Mm. Men hva er problemet? Kan få vel lov å tegne kroki en gang i uken? Modelltegning, ja. Ja, det er veldig bra. Det å lære seg å tegne er jo et verktøy. Mm. Det er ikke nødvendigvis... det medfører ingen fordommer eller at du blir tradisjonalist. Du lærer deg å betrakte den menneskelige kroppen, og det er noe vi kjenner igjen, eller hur? Mm. Ja, du lærer deg å tenke siluett, du lærer deg å tenke form, anatomi, hvordan ting henger sammen. Du bruker en egen kropp. Og dine øyne, mens du tegner øyne og kropp. Så det handler om grunnleggende, skal jeg si filosofisk, om en type av empati og persepsjon. Så det er et verktøy som viser et godt verktøy som jeg har brukt siden Egypt og Sumer. Tegnet en kroki. Så hvorfor skal ikke vi gjøre det? Og det å kalle det for gammeldags er jo helt befengt. Ja, men du satte sammen en kjempestor utstilling som heter Figurasjoner, som tok mål av seg å vise fram
kvaliteten i nordisk figurativ kunst med la oss være ærlig med tungt fokus på norske figurative kunstnere. Hvordan ble den utstillingen tatt imot da den først åpnet i Stockholm? Det var jo et spekter fra nerdrom Vibjørn Sand og nyromantikerne til fotorealistiske malere. Derfor at mer på grund av den kompetensen som har vært bevart da, særlig i Oslo, så kunne jo også kunstnere så, med annat, kan man säga, annan tematik och andra målsättningar som Sverre Malling, Christer Karlstad, Vibeke Slyngstad, Marianne Wik Storås som är Helene Knop och nyromantiker. Men alltså det resulterar ju i det alltså din kunskapsackumulation som är gunstig för många miljöer. Också visst du ska arbeta nonfigurativt. Då är det gott att ha kollegor som man kan snacka med om helt grundläggande ting som materialteknik och hantverk och Ja, for det var mitt spørsmål. Kjenner dere hverandre? De norske figurative kunstnerne, kjenner du Nerdrum? Ja, absolutt. Kommer dere sammen og diskuterer kunst og spiser sammen? Og er det impulser som flyter imellom disse ulike miljøene? Ja, men absolutt. Jeg har haft kontakt med Nerdrum siden jeg møtte henne første gang i 1991. Men jeg er gode venner innom alle disse feltene. Alle valgene har min respekt. Og det som ikke har min respekt er at konceptualism och idébaserad kunst och multimedia kunst förfördelas för det är en helt absurd situation. Ja, alltså, ja det är en helt absurd. Nej men du måste ha två hustutställningar. Jag menar konceptualismen ersätter ju inte måleriet. Man måste ha en egen hustutställning för måleri, teckning, skulptur, grafik för det kommer att fortsätta utvecklas. Det får nya variationer. Mm. Något vidlikehålles. Eller hur? Mm. Ansiktet du tröttnar aldrig på att se ett maleri ansikt men du får nya personliga tolkningar eller hur det, så det ska ha en egen hustutställning borde ha egen fagförening kan man nästan säga och så kan konceptualister och multimediakonstnärerna som gör många spännande fina ting ha sin egen hustutställning ja när för jag är en av de och för så vidt skola också jag har varit en av de som alltid har gått på hustutställningen jag är på hustutställningen vart år och jag måste säga si att jag blir ju hvert år så blir jeg bare like skuffet over bare mangelen på kvalitet på grunn av at skal man være kritisk her, så er det slik at den modernismen som man ser, stort sett så er det noen malerier som er håpløst og ganske åpenbart et forsøk på å kopiere kunstretninger som ligger mange tiår tilbake liksom med kubisme og den type ting. Og så har du noen forsøksvis politisk kunst som ingen bryr seg om på grunn av at kunsten har mistet noe av sin injurerende kraft. Og så har du en del konseptkunst der du må kjøpe premisser som blir problematisk samtidig som at de refuserte jo Nerdrum i fjor. Har du noen gang vært på høstutstillingen? Ja, mange ganger. Ja. Ja, nei, men, det er mange som sier seg enig med deg der. Men, altså, jeg respekterer konseptualistene for deres valg og deres fokus. Men jag syns det har varit rart väldigt länge att hvis man arbetar med politiska eller alltså sociologi, politik, psykologi att man inte hänvänder sig mer till det alltså det fagligt kompetenta eller hvis man jobbar med multimedia eller performance folk borde ju konferera lite mer med scenfolk. Ja, det kunde varit istället för att skryta av att man har kvittat sig med malpenseln. Mm. Ja. Men vad med denna påstående? Och dessutom så är det stipendierna som ju blev var det jag skulle. Ja, och så stipendierna från 18 och begynnelsen av 1900-talet, de var ju öremärket för malare, skulptörer och tecknare och grafiker. Mm. Och så plötsligt ska den gå till performanceartister. Nej men okej, okay, men så det man borde göra, man vill ju då säga att okej. Okay, det har en uppfattning av att kunsthistorien tillhör dere. Okej, okay, och vi har sagt att ja, så kan det kanske vara. Så då får det stipendier för det är ju nu har det blivit utdannet till detta och har egna gallerier och så. Men så må vi då öremärka några stipendier för malare och tecknare, skulptörer och grafiker. Ja, för det var påståendet min då. Det är två olika gyllighetsområden. Ja. Det är två olika paradigmer.
Men Gud vil signe alle, alles individuelle valg. Ja, ja, ja vi Gud vil signe absolutt alle. Men, men saken at, hva med denne påstanden at ikke bare har ikke-figurativ kunst tatt over veldig mye av manesjen, samtidig som at en norsk figurativ tradisjon er faktisk noe av den flotteste kunsten som har blitt skapt i Norge de siste ja. 30 årene. Men, så blir det ikke kjøpt inn. Nei, det nettopp det. Fordi det blir ikke kjøpt inn, og dere får ikke stipendene. Nei, men det to helt forskjellige. Altså, en av de gode kommersielle galleriene, som jo ikke dreves, de drives jo ikke av kommersielle hensyn primært. Det er jo sekundært, det primære er kunstnerlig kvalitet. Der er det en egen kunstverde med sine egne vurderinger. Ja. Ja, og sen så har du en annen offentlig sponset. Ja. Og det er jo fint, ja, i og for seg. Men mens Nasjonalmuseet kjøper inn noe som passer inn innenfor disse avantgardistiske normene. Men hva med de andre gode malene da? Vi har flere generasjoner av figurative og abstrakte malere nå etter hvert, som ikke er representert i våre samlinger. Jeg vil kalle det nesten for en ubevisst historieforfalskning. Absolutt. Men hva med er det slik at det er vanskelig for figurative kunstnere å få stipender? For det er noe jeg har hørt igjen fra mange figurative kunstnere, er at de må leve av kunsten sin. De må male og selge bilder. Mens disse ultrageneröse stipendene fra Kulturråd og sånne ting går ikke til figurative kunstnere. Er det litt sant? Veldig sant? Eller ikke sant i det hele tatt? Det er veldig sant og litt sant. Ja, men altså, hvis man noe av Norges fremste fotobaserte figurative malere, de får stipend. Mm. De må alltid finne på et eller annet smart overgripende tema. Ja. Alle klager over dette. Ja. At man finner på et eller annet som tilfredsstiller avantgardistiske oppfatninger. Ja. Ja. Men man finner alltid på noe lurt, eller hur, så får du et stipendium. Så lenge du arbeider med noe som passer inn der. Men hvis du arbeider nyromantisk eller nyklassisistisk, kan du glemme det. En ting som slo meg, jeg var og gikk en tur på Frogner med en engelsk venn, og så sier han noen ting som jeg ikke hadde tenkt over, og det er, han sier liksom, pek på en leilighet, og så sier han, vet du hva den leiligheten er verdt? Jeg kom med et estimat, sikkert 3 millioner kroner for den leiligheten der. Og så sier han, tenk deg det, hvilket annet land i Europa ville noen ha en så dyr leilighet, og så har de IKEA-plakater på veggen. Han tok det som et tegn på at et nyrikt land som har kommet til penger for fort, og som ikke har kulturen, altså liksom i Paris, London, København, så vil det være original kunst på veggen, mens i Norge så er det liksom, ja, det er en plakat, det er fine farger. Ja, men det har gått ganske fort faktisk, for jeg husker jeg gikk på 90-årene, så ble jeg så imponert av når man gikk rundt i Oslo, særlig fra Akerselva og Vesterut, og så ser man liksom Frans Widerberg, Ørnulf Opdahl, Odd Nerdrum, litografier og malerier. I veldig stor grad i stedet for IKEA-plakater. Nå er det jo ikke sånn lenger. Og det er jo, ja, folk ja, har sin individuelle smak. Noen vil ha Iron Maiden-plakat på veggen, og det er jo kjempefint. Men det er jo også noe med når du har förlorat din dannelse og din altså, billedkunst, hvorfor har du det? Leser du poesi i skolen? Hvorfor skal vi ikke lære oss poesi i skolen? Hvorfor skal vi ikke billedkunstlærere som forteller hvorfor våre norske billedkunstnærere bringer frem noe viktig? For det er jo da disse kunstverkene kommer opp på veggen. Ikke med noe tvang, men med den største naturlighet. Absolutt. Det er like naturlig som vår vakre nasjonaldag. Det er like vakre som 17. mai. Nei, men dette er jo et poeng som Roger Scruton gjør i dokumentaren som ligger på YouTube, som heter Why Beauty Matters. Og han sier jo at moderne kultur er en kultur som er fast bestemt på å beskrive mennesket som heslig, ikke verdig kjærlighet. Mens det vakre er det som minner oss om vår himmelstrebende impuls, det som er fint med mennesket, og det manifesteres både i kunst
og i arkitektur. Og det jo ikke da tilfeldig at Roger Scruton blir valgt ut nettopp til å være den som leder dette arbeidet for en mer vakker arkitektur. Det nok ikke mange kunstnere som har solgt så mange malerier og så mange litografier som deg. Det ikke en motsetning i dette at på den siden så har du en stat som favoriserer et kunstnerisk uttrykk med læreplasser og stipender og innkjøpsordninger, samtidig som at det en figurativ kunstner som Kristoffer Rådlund som virkelig faktisk henger i de tusen hjem. Men jeg vil jo... Jeg går på jobb. Jeg vil, det ikke noe originalt med min kunst. Alle mine kunstneriske valg har vært mot det uoriginale. Oljemaleri, tegning, grafikk, det vedtatt, håndverk. Du har gode kollegaer du kan samtale med om det skulle oppstå problemer. Liksom språk, vi bruker norsk, vi finner ikke på vårt eget språk. Vi har ord som gjentar seg om og om igjen. Vakkert landskap, sier vi. Ja, nettopp. Da ser man vakkert landskap framfor sitt senere. Så jeg produserer mine landskap for å gi mennesker et vindu mot en verden som gir oss lindring og trøst og livsglede og kanskje litt bekymring. Jeg kjøpte et, som klassisk musik. Jeg kjøpte et bilde av deg til min mor. Et bilde av en stor flod. Det er ikke en elv, det er en flod som renner borti og slinger seg inn i horisonten, og min mor elsker det bildet og sier liksom at hun kan sitte og se på det i timevis, gir henne ro og se på det bildet. Er det det som er liksom noe av målet med kunsten din, å gi mennesket noe vakkert å hvile øye på? Ja. Det er som musikken til Arvo Pärt. Det var der jeg skjønte hva min oppgave kunne bli. Jeg hadde vært morsomt å bli tegneserie kunstner eller modernist, det jo mye morsomt med det, men hvorfor ikke? Jeg har alltid sett på Kina. Min far sa til meg en gang, når han følte meg til skolen, så sa han, Kristoffer, for jeg tar det på göteborgsk, Kristoffer, inte se ner på tuggummifläckarna, se på den fula asfalten, se upp på himlen, på molnen, så vackra de är. Så gjorde jag ju det. Och så när jag kom in på konstakademi så skulle man laga malerier och tuggummifläckar på asfalt. Och då tog mina ögon en annan vandring. Ja, för det du har ju perfektion samman med många andra. Du har perfektionerat skymalerierna dina. Det är också som kona mi säger, så jag måste erkänna att jag har köpt en del bilder av dig och jag klarar ju inte att låta vara att köpa konst. Jag tør ikke å fortelle kona mi hur mycket konst jag faktiskt köper. Jag älskar god kunst, og jeg har jo lært etter hvert hvor mye arbeid går inn i det å skape en god komposisjon som balansert, som det ikke noe galt med. Du nevnte Caspar David Friedrich. Hvorfor denne kunstneren så viktig for deg? Kan du fortelle litt om Caspar David Friedrich? Det symmetri. Naturen bygger på balanse, og så har du vekstformer, et løv. Eller hur? Ett träd är för så vidt asymmetriskt, men det har en balansepunkt. Ja. Och det kopplas till koncentration och meditativ tillstånd som är beroligande och högtidlig. Så egentligen ganska profana ting kan plötsligt framstå för oss som höjvärdig. Du menar inte nödvändigtvis höjvärdig på en ceremoniell religiös måte, men alltså att livet bärs fram på en värdig måte. Du sätter en stor kalkun mitt på bordet så hela familjen kan se den. Så samlas vi runt tillsammans runt det livet som är så dyrbart. Men Caspar David Friedrich och mötet är också symmetrisk grundläggande. Då får du läsa Levinas. Sannor. Men de fleste er jo ikke klar over at Caspar David Friedrich, som er vel det nærmeste i Tyskland, kommer en nasjonalmaler. De elsker jo bildene hans, Abtei Eichwald,
valgt vandrer over et over skyhav. Han var ikke det. Svensk statsborger. Det var det som var poenget mitt. Og han gikk på kunstakademiet i København. Han kunne snakke skandinavisk, fikk lære det i skolen. Og hans beste venn resten av livet en nordmann. De levde sammen i samme hus med hver sin familie i Dresden. Kasper Friedrich og Johan Christian Dahl. Og Johan Christian Dahl, som jo en av de store norske landskapsmalerne. Så Friedrich han jo også Nordens kunstner. Nettopp, og hans mest berømte maleri, som jeg nevnte, Abtei im Weichwald, altså kloster i Ekeskog. Ruinen i dette klosteret et dansk kloster utenfor Greifswald. Kasper David Friedrich jo en mann som står i alle fall med den ene foten i Skandinavia, men som etter min fattige forståelse den kunstneren man må kunne for å kunne forstå Rådlund. Stemmer det? Absolutt. Ja, men jeg har jo ikke samme distinkte strek som Friedrich. Jeg har ikke forsøkt å bli noen kopiatør. Det er min metoden og poetisk eksistensielle i hans stiluttrykk, som jeg kjenner kan revitaliseres og bringe noe fint for oss som lever i dag. Så, men sen er det også det er hva man skal male. Derfor at mange vil jo kanskje lete efter disse og forsøke å oppsøke noen av disse motivene. Når du kommer til Berchtesgaden i Tyskland, så ser du på postkortstativen, så ser du ibland av Kasper og Friedrich. Mm. Ja. Men han var jo aldri der. Aha. Jeg var der. Men jeg fikk ikke se fjellet for at det snøade. Ah, ja. Det var dårlige værutsikter for resten av uken, så jeg måtte dra igjen. Men jeg så Åsen, som i forgrunnen. Men det var nemlig så at Friedrich og hans beste venn Dahl, de hadde en god venn, som ikke husker navnet på akkurat nå, men som hadde gjort en veldig, veldig vakker akvarell og gouache på plass. Men han hadde ikke malt noen forgrunn. Men så dog han veldig ung. Og for å minne sin gode venn, så malte Dahl og Friedrich hver sin visjon. Og den versjonen som Friedrich gjorde har da blitt ikonisk. Det selveste alpemaleriet med Der Watzmann i bakgrunnen, som du kan gjennomføre med Matterhorn eller Mont Blanc og disse. Og så er det Dahls versjon. I forgrunnen så har du i Dahls versjon et norsk landskap. Naturligvis. Ja, med en geter med nisselue. Ja. Med sine norske sauer. Du kjenner igjen. Nå kjenner jeg at det blir veldig norsk. Jeg føler at det noe svensk kritikk som kommer her nå. Forgrunnen må være et sted i Buskerud. Og Dahls vakre forgrunn, det jo en sandstensformasjon fra Sächsische Schweiz. Mm-hmm. Altså det området der fjellområdet rundt Dresden. Ja. Jeg har syklet mye i Sächsische Schweiz da jeg bodde i Berlin. Ja, men poenget her jo at man la tankene reise. Det viktige ikke å være dokumentarist. Det var jo i Afghanistan. Ja. Da malte jeg det jeg så nøyaktig jeg kunne. Men det blir ikke et fotografi. Det blir aldri et fotografi. Men sen så har du det resultatet, det som jeg arbeidet med når jeg skulle gjøre det monumentale fra Afghanistan. Da må du gjøre en tolkning, en sammanfattning. Og der kommer det dikteriske inn. Og det dikteriske kan plutselig presentere noe som føles enda mer sant enn virkeligheten. Og det jo det som er kunsten. Noen ting som enda mer sant enn virkeligheten. Men vi må vende tilbake til Oslo-arkitekturen. En by som har vokst fra 500 000 til 1 million innbyggere. Mye har blitt bygd. Mye av det som har blitt bygd stygt, dessverre. Hvor går vi herifra? Kortfattet, et paradigmeskifte. Det må gå fort. For hvis vi bygger slik vi har gjort nå de siste 20 årene i 20 år til, så er det fleste norske byer ødelagt. Og vi må gjøre veldig grundig forskning.
Men det løsningen å gjøre sånn som britene gjør, å sette ned et offentlig utvalg med mål om å komme fram til hvordan vi kan bygge vakrere? For det, jeg leste rapporten som Roger Scruton la fram, og beskrivelsen av moderne arkitektur og problemet med den I denne rapporten jo helt forbilledlig. Sober, men svært tydelig. Men han tok I hvert fall jobben med å forklare hvorfor vi ikke kan fortsette som før. Men vi har jo ikke kommet dit I Norge enda, har vi det? Nei. Men det tar tid for arkitekten. Det ganske lukket miljø. Og utbyggende, de arbeider som de tror de skal gjøre. Ja. Det Alexander Isom kom fram til var jo at, dette, at arkitekterne bærer mest skyld. I boken med Alexander Isom? Ja, arkitekterne skyller på, som for så vidt veldig fine mennesker. Ja, ja. Ja, de fine. Du en menneskevenn. Ja, ja. Arkitekterne fine mennesker. Gode foreldre og barn, etc. Men... arkitekterne skylder på byråkraterne, planbygg og utbyggerne. Men hvis vi gir arkitekterne frie hender, så blir det jo enda verre. Kanskje litt bedre materialer, for så vidt, men de har jo ingen estetiske konsekvenser. Deres etterlengtede frihet. Så vi må ha liksom, vi må nog ha en fjerde instans her, og det folket. Vi må lytte til dem. Jeg også enig. Og jeg anbefaler arkitekterne å gå opp til filosoferne på blinden og sosiologene og spørre hva de mener om arkitektur. Det var som jeg fikk kritikk for at jeg ikke arkitekt, men altså, jeg gjorde eksamensarbeid som arkitekturillustratør yeah. ja, og billedkunstner. Hvis det en arkitekturillustratør, billedkunstner som oppvokst med en far som arkitekt, ikke får lov å mene om arkitektur, så får jo ingen lov å mene noe om arkitektur. Utom arkitekterne selv. Ja, for jeg har jo tenkt takken at jeg som statsviter veldig motstander av folkeavstemninger I politiske spørsmål, men det et punkt hvor jeg tror folkeavstemninger kunne være en god idé, så var det om nettopp arkitektur. La byen bestemme. I Berlin, da de skulle ikle seiersøylen Brandenburger Tor på nytt, for den har vært mange forskjellige farger. Den har vært svart, den har vært sandfarget, den har vært rosa. Og så fikk Berlins befolkning mulighet til å, gjennom å stemme gjennom å legge en fenig I en kasse. For det, det handler ikke om pengene, men at man legger... Og da valgte de den tradisjonelle gule som nå men det var en demokratisk beslutning. Tror du at det kunne være en løsning å være litt mer demokratiske, og la folk få lov til å bestemme selv hvordan signalbyggene skal se ut? Ja, altså, alternativet må være faglig kompetent utformet. Ja. Men du kan jo ikke bare ha modernistiske alternativer. Det jo det. Så vi må jo se hva som realistisk å bygge. Hvis vi ser på Berlin idag, så det noe 30-40% av det av boligbyggingen preget av berlinsk eller nordtysk nyklassicisme og en form av art deco, altså en vacker form for modernisme. Preget av sånne vakre runde balkonger og stilig og viss oppbyggningshierarki. Hvis noen har lyst til å se hva vi snakker om nå, så ta en titt på Kongeslottet som ligger på Unter den Linden, som nettopp har blitt bygd opp på nytt. Det vel et prakteksempel på nettopp hva du snakker om. Absolutt. Men nå det jo en del av den som tilfredsstiller modernistenes behov. Ja, de må jo alltid ødelegge et bygg. De har jo denne moderniske autentisitetsoppfatningen, at vi skal ha vår tids arkitektur. Mm. Ja, men vår tids... Jeg skal si det så her. Ja, men modernistisk mat... Ja, altså, skulle det då vara reaktionärt att spise husmanskost på julafton? Mm. Nej, men alltså det har forskjellige gyldighetsfälter. Man kan bygga radikala flashy paviljonger under utställningar, men man kan inte bygga flashy glasbygg till barnehager. Det må ju tillpassas bruken. Och hvis man och nu snackar vi om alltså ett helt samhällsbruk arkitektur. Så hvis vi mår bättre av byer som Grynelöcke eller Risör, den typen av estetik, så har vi råd att bygga sån. Därför det kostar inte en krona mer att bygga ett vackert hus än ett styggt hus. Nu vänder vi tillbaka till Prins Charles vill ofta att vi skulle vända tillbaka till Prins Charles. Han har jo stått bak en såkalt modelllandsby. Hva heter den?
Poundbury. Hva vil du si om Poundbury? Er dette, som modernisten vil si, en håpløs Disney-aktig reaksjonært prosjekt? Eller er dette et vellykket landsbymiljø? Nei, det vil si at det anakronistisk og gammeldags, og ikke i fremtidens arkitektur. Ja. Ja, men det er jo som å si at 1400-tallets arkitektur var... var falsk på 1700-talet eller 1700-talets arkitektur var falsk på 1900-talet eller skandinavisk nyklassicisme är falsk idag men det är ju inte så. De flesta människor vill ju bo i 20-tals klassicisme mycket hellre än 60-tals modernism. Vi får ju lytta till detta, det är ju rationellt. Så att Poundbury är en rationell affär baserad på miljöpsykologi. Så då så gör man små tolknings alltså traditionell arkitektur präglat av små tolkningar som kommer från vår tid. Det är tillpasset ett modernt liv. Du kan parkera bilen på gatan, du kan parkera i parkeringshus, du har ett modernt bad etc. Och så är det lokala materialer som för det mesta är väldigt heldig för arkitektur att man brukar de material som är runt om i omgivningarna. Av forskjellige årsaker, ikke minst poetiske, eksistensielle årsaker. Og man organiserer byen til befolkningens beste. Mm. Og sen var det også da en sånn ønsketenkning fra modernistenes side at dette skulle være noen slags overklasseprojekt. Eller hur? Gated ja, communities. På overklassen, ja. Ja, det interessante er at gated communities finner du i alle typer. Du finner traditionelle amerikanske byer, og du finner modernistiske byer, altså Badian. Mm. Gated communities. Så det har ingenting med stil att göra. Nej, du får bara lite mer sån där James Bond bad guy følelse när du jag var i Caracas och liksom blev kört upp på bak portarna upp på ett fjäll och där var alla husen var modernistiska och du fick känsla av att du besökte fel folk liksom att man manglade bara en stor vit katt som man kunde klappa mens man satt och så ut över slummen. Ja, nej men det är ingen så bra gated communities i Skandinavien. Nej, det vill jag inte tro. Men man vill ju inte ha en arkitektur som gör att vi mår dåligt. Så att det hänger ju inte samman och det har ingenting med politiska idealer att göra heller. Detta är något som tillhör alla människor oavsett. Och så till det att inte Dannelsen skulle tillhöra högersidan. Nu får vi hoppas att vänstern och det blir Dannelsen där också. Ja, men i Dannelsen ja. på vänstersidan också, så som jo äldre jag blir så ju mer inser jag att det finns goda konservativa i alla läger. Så länge man är villig till att gå igen och snacka skickligt till folk och snacka om seriösa ting och försöka få dem förstå dem i bästa mening så är det mycket sunt vett i många läger. Ja, men Kristoffer, det handlar om anständighet. Arkitekter måste visa anständighet och och lydhörighet. Jag tänker ofta att de borde fördömas till att måtte bo ett år av livet sitt i byggnaden de tegner. Minst ett år. Ja. Hvor kan de som har lyst til å bli mer kjent med Kristoffer Rådlunds kunst, har du noen utstillinger i Oslo nå, der noen kan dra? Jeg hadde separatutstilling på Galli Semmingsen på Tjuvholmen. Mm-hmm. Men hvor er de neste separatutstilling, sånn at folk kan gå med huset? Jeg skal stille ut på Villa Sjøholmen i Bærum, ja. Og ellers så finnes det grafikk av meg på mange gallerier rundt om i Norge. Og da får folk ta og gå til internett, og så må de taste inn Kristoffer Rådlund, og så klikke på bilder, så vil de få se hundrevis av motiver som du har malt. Noen av de mest vakre motivene av norsk natur som noen noensinne har lagd, vil jeg si. Kristoffer Rådlund, det har vært en ære og en glede å ha deg her på Tøyes time. Takk så mye. Tusen takk for at du fikk komme hit.